Fy fan, jag ska på date sen i kväll. Lycka till. I dag skal vi drikke drinker og se hvem som best på å lage drinker. Jeg har med meg Henrik Farley, tidligere kollega, Malene Stavrum, fremtidig kollega. Hvem vet? Hæ? Hva deres forhold til alkoholhyller? Aldri hørt om, aldri rørt. Bra! Det spørsmålet leder oss over jeg til... Jeg har laget flere drinker opp igjennom. Stort sett alkohol med en skvett av en annen type alkohol. Og det er en mulighet til en nydelig segway over til... Du har ikke sagt en... hva vi skal gjøre. Nei. Nei, jeg vet jo ikke hva faen vi skal gjøre. Vi skal lage noen drinker og konkurrere, men vi skal lage best. Dagens hedersgjest, Andreas Ording fra TikTok. Whiskey sour etter internasjonale regler. Han er bartender og på TikTok, og bartender på TikTok. Ja. Og du skal bedømme hvem som er flinkest av disse tre nepehuene her ja. Til å lage drinker. Basically. Hvordan er man bartender på TikTok? Man lager drinker på TikTok. Ja, prøv å lære folk å drikke bedre. Ikke nødvendigvis mer eller mindre, men drikke bedre. Ja. Ja. Veldig politisk korrekt svar. Liker det. I dag skal vi gå gjennom litt cocktails. Jeg skal lære dere å lage mojito. Og så skal dere få lov til å lage en mojito til meg, så skal jeg bedømme hvem som lager den beste mojitoen. Og så skal vi også lage cocktails. Dere skal få lov til å lage en enkel cocktail hver. Og så skal jeg da bedømme litt teknikk, smak og balanse og så videre i cocktailen. Men det første vi skal gjøre er å shotgun en øl. Oh, yeah, okay. Det er å chugge øl har jeg aldri klart. Ikke jeg heller. Måten man shotgunner på uten å søle som et helvete er ganske enkelt. Man tar det rolig. Du skal jo da ha den åpningen her nedover, for da blir det lettere å jekke den. Og så vender du den opp, sånn at du kan klemme ned på den luftboblen. Ha, vent litt. Og da må man helst ha en nøkkel, så klemmer man. Hva med oss som ikke har et hjem og ingen nøkkel? Er lov å bruke denne? Ja. Da kan du bruke NAV-papirene dine. Svensk! Wow, fuck! Hold den litt skrått, sånn her. Og så er det bare å chugge på. Det er det dummeste greiene, ass. Klar? Ja. Ferdig? Gå. Jeg tror du hadde litt igjen. Nei, jeg er bare ferdig. Nei, ikke øl. Jeg tisset meg ut. Gi deg 5 minutter, og par opp, så får du lyst på mer. Jeg er veldig glad jeg tok den hvite. Jeg likte denne veldig godt. Ja. Det vi skal bevege oss over til er å lage mojito. Og så har vi mynte. Mynte er den essensielle delen av mojito. Oppskriften er jo, framgangsmåten er veldig, veldig enkel. Du plukker jo blad fra mynten. Du skal bare ha bladene, for stilken er jævlig bitter på smak. Det vil man ikke ha. Det er ikke så fjern prosess fra Caprinha sin prosess, er det det? Egentlig ikke. Nei? I'm coming for you, first place. Man tar da mynteblader, og så legger man de i hånda, og så skal man gjøre det som heter å disrespekte mynten. Disrespect? Man må behandle den litt som kjæresten sin. Man må ta vare på, og så må man gi den en spank. Oh, ja. Rett og slett. Og det gjør man for at da får man fram aromaene. Men da spanker man rumpa til mynten, ikke ansiktet på en måte. Sånn det er jo... Eller pikken, am I right? Det kommer helt an på hva mynten liker å bli spanket på. Da. Come on. Jeg liker energien, men du må tørke hendene dine. Du har våte hender. Er det ekstra poeng for flaring? Nei. Bra. Da er jo drinken egentlig ferdig. Man kan også toppe det opp med enten 7-Up. Er det veldig mange som liker hvis man vil ha den søtere. Eller så kan man toppe det med vanlig Farris. Så her har vi en mojito da. Ja.
Den ser ikke veldig pen ut, men den gjør susen. Kan du ta hele, da? Ikke blanda med hva jeg putter min munn på. Både du og jeg har veldig smelle burps nå. Merker du det? Nei. Den var veldig god. God og sur. Ja. Mange ville sikkert si sånn, ikke søt nok, men da hadde jeg slått det med trønne. Men da går vi over til at dere skal prøve å lage, da. Ja, de kan gjøre det. Jeg ikke redd for å gå først ut på den her. Dere vil bli bedømt på smak, utseende og tid. Ja. Er du klar? Jeg er klar som en knivsegg. Veldig bra. Klar, ferdig, gå. Jeg gjør litt fort, fordi tid er et aspekt her også. Du må smake om de er blitt sprøyta, da, Jonas. Hold kjeft. Hemmeligheten med en god mojito er å ha slappe. Smakk, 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 stryk, stryk, smakk. Og så oppi der. Og så tar man litt brun sukker, da, vet du. Rører litt rundt der, men ikke rør for mye, fordi du må ha litt lime juice, og det er da så mye. Sånn. Dette tror jeg du klarer kjempebra, Farley. Du er kjempeflink. Ja, nå må dere bare slappe helt av. Han glemte. Dette er min tid i the spotlight. Er dette mynte? Det smaker sitronmelisse. Men samme det. Men hvis jeg hadde vært i en bar nå og sett Jonas ordne drinken, jeg hadde blitt veldig redd. Hvis jeg hadde vært. Ikke turt å kjøpe drinken der. Sinteste fyren. Noensinne. Du skal ha mojito, sier du. Den limen har fortalt han at han ikke har lykkes i livet. Jeg kan stoppe tida i måte knuse is. Au! Så er det 2 centiliter lime. Du har fingre opp i drinken. Det er jo litt nasty. Jeg har vasket henne. Nei, det har du ikke. For 2 timer. Tårene til mora di. Ja. Oi, du er død, så. Ja, nettopp. Hun har det ikke bra der hvor hun er nå. Knust is der. Marlene, hva føler du nå? Jeg føler meg veldig rolig og fin. Ja, brutaliteten kommer frem. Dette bråker, unnskyld, men det var jævlig vanskelig å ikke sprute is overalt. Det var det hun fra Frozen sa også, første gang hun hadde sex. Sånn, og så er det litt Sprite også, da. Oi, faen. Det første som satt meg ut er jo at dette er jo ikke mynte i det hele tatt. Så, det er jo mynte, vel? Det smaker sitronmelisse i hvert fall. Det er nok sitronmelisse, men kjøpte inn feil av... Åja, det er folk som er. Ja, det var at this moment that he knew. He fucked up. Minuspoeng for å bruke bikkjelang tid, plusspoeng for å være ærlig på YouTube. Der, ja. Garnish? Ja. En stykk rustikk mojito à la Jonas finito. Så det var et bevisst valg å ikke toppe med Sprite? Ja. Det ser helt jævlig ut. Det, det ser ut som at det ligger en klump med mose oppi noe sølevann. Det så ut som en sånn søppelpose med vatten oppi. Så var det en liten minus for at du glemte å slippe mynten, da. Mynten. Så den første ut var Jonas. Du slipper mynten veldig mange ganger. Ja. Det gjorde du også. Nei, det var mye søl, mye stress. Du sier at det var et bevisst valg å ikke ha Sprite oppi. Men det gjorde også at drinken ble litt for sur. Så jeg gir deg en 6 ut av 10. Det er ikke dumt. Henrik, du mødla det. Ja. Og du mødla det ganske hardt. Du brukte ganske lang tid, men jeg vil heller at folk bruker lengre tid på å gjøre det bra, enn at folk bruker lite tid på et dårlig produkt. Den var ganske bra balansert allikevel, så jeg gir det en 7. Fucking hell, ass. Tusen takk. Du hadde litt lite lime. Du brukte 1 centiliter og ikke 2. Jeg kan ikke gå på å måle. Smaken var ganske ubalansert. Mm. Ikke helt på topp, så den får en 5 ut av 10. Jeg var ikke dårligst! Nei, jeg var ikke dårligst! Du måtte tenke. 5, 6 og 7. Hva er hva? Jeg måtte tenke, faktisk. Det neste vi skal gå gjennom er vel da litt
shots. Heller shots på en kul måte. Uten å søle for mye. Som en bartender så er det veldig, veldig mange teknikker man må kunne. Man må kunne åpne en øl fort. Det som er gøy med, den her er jo at den, du har jo, man kan da trikse. Trikse litt. Ja, trikse. Det er som en jojo, bare som en jojo. Brukervennlig. Ja. Fy faen. Da tar du den ut, snurrer rundt. Og så får du pult. Og så får du pult. Når du skal bruke en flaske som har en som heller tut, så skal du holde flasken som du holder. Altså, nå har jo ikke du en penis, tror jeg. Jo. Ja. Så skal du holde flasken som du holder penisen. Sånn holder man en flaske. Det er sånn jeg holder pølsen når jeg spiser det. Skal du da heller shots? Holder du penisen din sånn? Jeg holder penisen min sånn. Jeg heller de sånn. Da! Jeg pleier å bruke pinsett. For å helle shots, så må du da gå rett opp og ned. Skal flasken være her oppe. Ikke sant? Vi da skal da nå helle to shots. Ok. Legge det ene shot i glasset på toppen. Snu rundt. Og så flikke over. Ah. Neste utfordring er at jeg skal da komme til baren. Dere er bartender. Så skal jeg bestille en øl og to shots med fernet. Ja. Ja. Og så får dere gjøre det på den kuleste måten dere kan. Ok! Heisan! Hei. Kan jeg få en korona og to fernet? En korona og to fernet coming up! To fernet, sa du? To fernet. No problem. Wow! Oi! Han er jævlig bra. Ja, det var en halv fernet og en trefjerdedel fjernet. Det så veldig bra ut fra siden. Du så bra ut. Coming up! Neste! Hei, sånn. Hei. Kan jeg få en Carlsberg og to fernet? Hva sa du? En Carlsberg og to fernet. En til. Kan jeg få en Carlsberg og to fernet? En Carlsberg og en fernet. To fernet! To fernet, en to Carlsberg. En Carlsberg. En Carlsberg. To shots. Jeg lurer på om du har drukket litt for mye, men dette er en bar hvor alle får. Ok, da skal vi ta... Da kjører vi på. Vi har to folk fra NAV som sitter i en sofa her, fordi de er fuckings Lars-Anne var. Den flyr til en annen. Ikke ta den helt ennå, du får hele bestillingen før du... Før du får. Jeg klarer ikke å prate. Jeg tror bartenderen lever på kokain. Oi, da er det en skvett til Gud og my dead homies. Jeg har ekstremt mange venner som har dødd. Men det har ikke noe med deg å gjøre. Kos deg. Tusen hjertelig. On the house. Takk, takk, takk. Hei, Sam. Hello! Kan jeg få en øl og to fernet? Yes, det skal du få på metodisk vis. Her er ølen din, min venn. Og så var det ferneten. Litt grann spillers der, men noen skal få purt i kveld. Tusen takk. All right. Så først ut var Malene. Ja, ja. Og det var det du syntes om det. Hvor ble det da? Bjern. Ja, ja. Herregud. Det var jo ikke meningen i det hele tatt. Tiden idiot. Det er derfor man holder på med det. Det er derfor man holder på. Fy faen, ass. Malene var først ut. Mm-hmm. Du ga for lite sprit i shotsa. Det er for ditt eget beste. That's your opinion. Det er en stor, stor minus når det kommer til bartending. Jonas, mye søl på shotten. Ja. Man skal jo selvfølgelig alltid helle litt mer enn litt mindre. Men når det meste av det du heller går utover bordet, så er det en dårlig ting. Ja. Henrik, du helte shotsa bedre enn de andre. Det gjorde du. Du sølte mindre enn de andre. Så Henrik, du vinner denne. Tusen takk. Og hvem tapte? Den dårligste, fordi det handler om consistency, og det handler om hvor mye sprit man taper og så videre, så var det dessverre Jonas, fordi ja! Det gikk mer sprit på bordet enn det gjorde i shotsa. Vet du hva? Jeg skylder på karakteren, og jeg tar det til karakteren. De beste drinkene blir skapt under the influence, som man sier. Så siste challenge, nå når vi er greit beruset, er jo at man skal lage sin egen, sære, egen cocktail. Da.
sin egen oppskrift, sin egen cocktail. Hvor jeg skal da vurdere balanse, smak og selvfølgelig kreativitet og navn. Min taktikk er å være litt sånn nostalgisk da, tilbake til den tiden hvor man begynte å drikke. Hvor det var veldig vanlig å liksom ta bittelitt av alle de forskjellige sprittypene til mamma og pappa. Nostalgi og jævlig mye sprit. Vi får se. Gin er en av mine favorittalkoholer. Altså 0,8 centiliter gin starter vi med. Da kjører vi. Jeg er veldig spent på hvordan Andreas reagerer nå. Så da kommer det 0,5 centiliter tequila. Det ble en. Det som er litt vanskelig er jo å begynne å blande brun og lys sprit. Da kan man få et litt sånn problem, fordi veldig mange brune spriter har litt sånn røykepregg. Så da går jeg over på rød. Appelsinlikør. Vodka er jo ganske lett og ledig, frisk og freidig, så da tar vi én. Én! Og så langt så minner det litt sånn om en jeg fant det her i foreldrene mine sitt skap. Du er ikke langt unna grunntanken her. Nå skal jeg se ordning sitt ansikt mens jeg sier dette for å se om jeg har riktig, men jeg tenker dette er en Long Island Iced Tea møter en Old Fashion. Nei, det er ikke noe whisky, mann. Sånn, det er ikke noe whisky, men old fashion. Masse skall, appelsin og aromaer fra citrusverden. Altså, hovedgreia med en old fashion er whisky, å få fram smakene på whisky. Ok, jeg skal bare gå og henge meg selv. Øyekontakt med kunden. Lydene til Thor. Det mangler noe i den dritten her. Jo, selvfølgelig. En ekstra 4 centiliter. Med vodka på toppen. Drinken heter Nostalgi. Dette er en drink man kan kose seg med i begravelser. Man skulle ønske man ikke var i. Oi. Ok. Ja. The face of pleasure. Så jeg vil ha en spesielle ingrediens med, som jeg regnet med at ikke var her. Og det jeg har tatt med er dette. Dette er en ekstremt sterk hot sauce. Og jeg vet man kan lage drinker med hot sauce, men jeg vet ikke hvordan. Grunnbasen er meksikansk øl. Og så din favoritt hot sauce. En spicy, morsom opplevelse. Å starte kvelden med. Den skal hete Too Hot To Handle, bitch. En skvis sitron. Jeg er en øyemålsfyr. Sitron. Lime. Vær så god. Tusen takk. Det er lime, den er i grønne. Du tok bare hele oppi. Her, ja. Jeg tar 4 centiliter oppi her. Ja. Litt over grensa, men det får være greit. Double-handed strainer, ok. Topper off med meksikansk øl. Sier bon appetit. Faen, fy faen. Den tror jeg kan være spicy. All sprit som kommer med en hatt, de må jo kompensere for dårlig produkt med en liten sånn merchandise. Det er ikke min feil at det er shitty tequila som er her i dag. Er du spent? Jeg er veldig, veldig spent på den her, faktisk. Jeg elsker spice. Bra. Ja, det var spider også. Åh, Jesus, det fikk meg til å hikke. Ja, åh, fy faen, jeg tror det her hadde vært helt perfekt om jeg brukte sånn en åttendedel så mye hot sauce. Åh, Jesus, det var spicy. Nå har det vært mye crazy drinks, så jeg tenkte å gå for veldig classic. Jeg tenkte å prøve å lage en whiskey sour. Men jeg har aldri laget en whiskey sour. Her blir på gefühlen, ut fra det jeg har lært i dag, og er sist ut. Og rimelig drunk. Som dere alle vet, veldig glad i whisky. Can't live it out, can't live with it. Så da tror jeg nok jeg begynner med det, for å si det sånn. Er det en fucking whisky sour? Mm. Å fy faen, en helvete, jeg skal drikke dritten ut av den greia der. Og så eggehvite. Det er veldig viktig i en whisky sour. Jeg liker at du helt ut væska fra ett glass, og så har du eggeviten i et annet glass. Det har jeg. Så, i tilfelle det blir søl, som for eksempel. Og så er det som er viktig i en whisky shower, at du rister den i sånn cirka 30 sekunder. Over, Mountain,
his money, he was counting the shering of a new Ramada. Glemte jeg visken? Jeg vet ikke. Back for my daddy-o, back for my daddy-o, this whiskey in the jime, a shering of a new Ramada. Perfect. Back for my daddy-o, this whiskey in the jar. And okay. Scene. Og hva heter drinken, Marlene? Whisky Sour. Nei, din navn. Men, din whisky, navn. Whisky also sour. Det som er, det som er jævlig... Jeg er så full at jeg... Snubler du på ekte, Mikael? Det går ikke. Det som er jævlig morsomt med akkurat det her, er det at hun har brukt en ratio som er tilnærmet den internasjonale ratioen på en Whisky Sour. Åh, fuck me! Ah. Så den vil kanskje være mer balansert enn en norsk whisky sour. Åh, fy faen. Give me a job already. Faen, den var jævlig god. Ah! Har du hatt dansa? Du lagde en drink som står i historiebøkene. Ja, men jeg har aldri laget den før, fy faen. Henrik? Ja? Du hadde mye av alt. Mm-hmm. Og det... hvis man følger norsk alkohollov, så overskrider det norsk alkohollov til de grader. Tequilaen hadde ingenting i den drinken å gjøre. Enig. Men drinken i seg selv var dessverre en 3 av 10. Ja. Det var det. Jeg hadde nok kranglet mer hvis ikke jeg smakte den selv. Så var det Jonas. Brukte kjempesterk hot sauce. Den kjente man jævlig bra. Tequila, hot sauce og corona og lime passer jævlig bra sammen. Så jeg vil gi den en 5 av 10. Hei! Midt på 3, bro! Alt jeg etterstreber å være i livet. Marlene, du ville kjøre en twist på en whisky sour. Den var kjempebra balansert. Desidert den beste drinken i kveld. Så du får en 8 av 10. Åh! Klapp da, for faen! Klapp da! Jeg heier på dere hele veien. Åh, oh, thank you. Dette har vært jævlig morsomt. Det er dritgøy. Men så er det en konkurranse, så det er hvem som har mest poeng. Henrik, så du er vinneren her i dag. Takk. Så derfor skal jeg knulle deg med dette benet! Drikk med måte. Fordi du kan få hjernekreft. Uavhengig av hvor sunn du er. Takk for i kveld. Veldig gøy å møte deg. Jeg har til og med tatt på deg også. Du skal få ta på meg mer hvis du vil. Ja. Stay tuned, kids!